De er spesielt utvalgte på grunn av sin utholdenhet, kløkt og gjennomføringsevne. De er kjent og respektert blant våre allierte for sin enestående kampmoral og evne til å løse de tøffeste oppdragene. De er omgitt av mystikk, hemmelighold og myter. De er Forsvarets spesialstyrker. Velkommen til Et øyeblikk i en evighet og en ny episode her fra Lingeloftet. Og dere som har fulgt oss en stund vet jo at da skal vi høre en historie fra spesialsoldatmiljø. Med meg i dag så har jeg Asbjørn Lysgård. Velkommen til deg. Tusen takk, Tom. Du er litt på hjemmebane her, du, på Lingeloftet. Du har jo vært med i blant annet Veteranforeningen for FSK, og dere også hører jo hjemme her. Ja, da, det er veldig hyggelig å være her på Lingeloftet og se hvordan vi kan føre arven etter Kompani Linge videre. Og ikke minst vært med å se hvordan vi har utviklet Lingeloftet og hvordan det har blitt nå i dag. Da. Det har virkelig blitt et godt samlingssted for folket fra miljøet. Men det begynte ikke akkurat her for deg. Du fortalte meg tidligere at du begynte i speideren. Du. Ja, da, det er jo sånn at vi har jo med oss den historien vi har alle sammen. Og for meg så begynte jo engasjementet for Forsvaret og forsvarssaken egentlig i 2. Nøtterøy speidergruppen på Nøtterøy der jeg vokste opp. Og det var jo en utrolig bra, et bra miljø og en spennende gjeng å være med. Og vi var jo mye ute i skog og mark, og jeg følte jo egentlig veldig for at dette her var et godt grunnlag for å komme inn i Forsvaret. Og så var det jo lange, harde turer, marsjer. Vi ble fysisk prøvd både på lederskap og på overlevelse. Så det var et veldig bra miljø å være i. Hvor gamle var du da? Jeg begynte jo i speideren som 7-åring, og fortsatte hele veien ut til jeg ble rover. Og nå er jeg vel det som kalles en støttespiller der også, og sørger for at noe av driften går sin gang, selv om det er færre folk som er med i speideren nå enn det det var tidligere. Men da speideren var over, så du ville inn i Forsvaret, du? Ja da, jeg var engasjert og ville på en måte komme meg inn i Forsvaret og i hvert fall gjennomføre førstegangstjenesten. Jeg hadde jo et håp om å komme inn som fallskjermjeger, men jeg var kalt inn i Telemark bataljon i augustkontingenten 95. Så 8. august så møtte jeg på Heistadmoen, Kongsberg, og startet da i det som het KPC, og som senere ble til Kompani Delta, som var den første deployeringen som Telemark bataljon sendte ut da til Bosnia i 97. Men når du står på Heistadmoen i august 1995, hvilke forventninger hadde du da til det du skulle inn i? Jeg var nok like overrasket som alle de andre. Det var jo, jeg tror vi nesten var 600 stykker, som dannet grunnlaget for seleksjonen til 130 i KPC. Men jeg var nok bare overrasket og overveldet over hvordan det var å bli tatt imot i Forsvaret, bli kledd opp, bli uniformert, flytte inn på rom med en gjeng med andre gutter. Og dette her var utrolig bare spennende, og jeg har god kontakt med flere av de jeg var i førstegangstjenesten med den dag i dag. Og så fortsatte du det, for du avtjente jo verneplikt som du skulle, og så syntes jo det var ålreit. Ja, da, jeg hadde jo veldig dyktige ledere i Telemark bataljon. Blant de så var jo både Glenn Vabø, Frode Kristoffersen og Johanne Alne, som jeg har jobbet sammen med da på jegerskolen i etterkant. Og jeg husker jo godt at jeg kunne bruke referanser til speideren, og hvor hardt det hadde vært i speideren i forhold til egentlig hvor lett det var å være soldat i Telemark bataljon da. Så det var tøffe tak i speideren òg? Ja da, vi fikk kjørt oss, og det var kompassene virka ikke, og kartet var feil, og det var aldri noen helikopter eller biler til å hente deg, så gikk vi oss bort, så måtte vi komme oss hjem på egen hånd. Så det var mye likt da, som vi opplevde på Heistadmoen også. Og så gikk din forsvarsferd gikk jo da inn mot lederskap. Ja, først så fant jeg jo, jeg søkte meg ut til Libanon når jeg var ferdig med førstegangstjenesten. Men der var det nok noen kloke hoder i forsvarsledelsen som hadde funnet ut at ingen fra Telemark bataljon skulle dit nå. For da var det jo en plan og en pågående tanke om å reise til Bosnia da med Kompani Delta. Så da ble det til at jeg søkte befalsskolen og kom inn på befalsskolen infanteri i Trøndelag og begynte der høsten 96.
Og det var 7 andre sammen med meg fra Telemarkbataljonen som begynte på. Så vi var et ganske sterkt kull med mye erfaring fra operativ tjeneste i Telemarkbataljonen. Og vi fortsatte jo der da fram til ut i oktober, da varslingen kom om at nå blir det oppsetning av Telemarkbataljonen, og dere skal til Bosnia. Så da ble vi jo kalt inn da og møtte på Grønvard Repleir på Heistadmoen, og flyttet inn og startet opptreningsperioden før vi da skulle deployere i januar 97. Hadde du noen slags følelse at nå blir det alvor? Altså, det var jo veldig fokus på dette med trening og læring og infanteridisipliner på befalsskolen. Så vi følte oss godt forberedt, eller ytterligere godt forberedt. Når vi kom tilbake en dag til Heistadmoen, så var det var en seriøsitet over det vi gjorde. Alle var bunnsolide, og vi var veldig tydelige på at nå blir det alvor. Nå skal også vi ut og gjøre en jobb. Så det var nok noe som tynget oss litt, uten helt å vite hva vi gikk til. Vi var jo heldige som hadde grenaderer med oss. Flere av de hadde jo vært vognførere og trent oss som soldater da på SISU, og de erfaringene de hadde fra Libanon og Jugoslavia tidligere. Og de var jo med og dannet et ytterligere grunnlag i tillegg til befalet, som trygget oss i vår gjennomføring av oppdraget vårt. Da. Og så dro du jo ned da, du ble jo deployert. Hvordan opplevde du det å komme da fra treningen fra Norge og rett ned til Bosnia og til Sarajevo? Vi som har vært der nede opplevde jo overgangen som ganske radikal. Nei, det var litt skummelt å komme ned da til Zagreb og deretter inn i Bosnia. Vi fikk jo på oss skuddsikre vester, og jeg var jo skytter på 12-7. Opp i tårnet på Sisun og kjørte ned på halvglatte veier i et fremmed landskap, ned forbi Modrica, Dubrovnik, Visoko, Breza, Jaruz og inn da inn til Sarajevo, der vi etablerte oss på Setra stadion, det gamle OL-stadion, og deler av gruppen etablerte seg da også på Butmir, som var i den andre enden av byen. Og på Setra stadion hadde KPC og troppen jeg var i ansvaret for vaktholdet. Vi ble forlagt inn i selve stadion, men det var litt spennende å gå rundt og utforske stadion, og jeg husker at det luktet vondt, det rant kloakk fra taket, og gamle skytebanen i kjelleren hadde blitt brukt som likhus under beleiringen, så vi var usikre, og vi turte ikke helt å gå alle steder selv inne på eget militært område. Det oppdraget dere hadde der nede, var det stressende? Vi hadde god militær ledelse, så vi kjørte en dag på vakt, en dag med opptrening og en dag fri. Og den dagen vi hadde opptrening, så fulgte jeg opp med vognførerutdanning og trening på SISU, så jeg fikk jo mye erfaring med å kjøre rundt i Sarajevo. Og de dagene vi hadde fri, utforsket vi på en måte byen, gikk ned, prøvde å ta en tur på markedet, ned i gamlebyen og egentlig finne ut litt hvordan stemningen var da blant soldatene. Så det var, jeg vil ikke kalle det stressende, men det var veldig rutinemessig, og det å stå i vakta og ha ansvar for vakta, det gjorde at man hele tiden måtte ha en profesjon og være kort, konsis og presis med å ta vare på de som skulle inn og utpassere, og det var like regler for alle. Alle måtte ha ID-kort, alle måtte være på listene for å komme inn. Hadde du det, så gikk det greit. Hadde man glemt å melde sin ankomst, så ble man som den danske generalen stående litt lenge i vakta og vente på å komme inn til papirene var kontrollert. Oppdraget i Bosnia, det gikk jo over etter hvert. Du dro tilbake til Norge. Ja, jeg kom tilbake. Jeg tok en rekap i Modrica og tok 6 måneder der oppe i den bataljonen som var der og hadde ansvar for de nordlige delene av Bosnia. Og mens vi var der, så var det også mange erfaringer. Vi sto jo som reaksjonsstyrke med ansvar for å sikre da broene og overgangene fra Kroatia og inn i Bosnia. Men vi hadde også ansvaret for å samle inn våpen, miner, som var i områdene der oppe. Det var på nytt
en ny tid og lærte nye av de som hadde vært der oppe. Andre infanterikompanier, ingeniører, samband og jegertropp som hadde helt andre erfaringer enn det vi hadde med oss fra Sarajevo. Hva tenkte du om veien videre da? Så var du fornøyd med det du hadde gjort, eller tenkte du at dette vil jeg fortsette med? Nei, jeg hadde jo fått permisjon fra befalsskolen, så vi var jo veldig heldige vi som reiste ut, og det var flere av oss som tok rekap i Modrica. Og vi reiste jo tilbake igjen til befalsskolen da når vi kom på nyåret i 98 for å fullføre den tjenesten vi hadde. Men på veien dit så hadde jeg jo klart å totalvrake en SISU. Jeg hadde fått kjørt en MB240 av grøfta. Jeg hadde fått overnatta og bodd ute i Zone of Separation på julaften og blitt servert frokost av de lokale. Så det var mange opplevelser, men som bataljonssjefen sa når man ønsket oss hjem på julaften, så var det «Ja, så Lysgård, det er godt å ha deg hjemme igjen. Ja, det blir hyggelig å komme hjem nå. Ja, du begynner nemlig å bli litt dyr for bataljonen», sa bataljonssjefen. Så 3 dager senere så var jeg på vei hjem og begynte på befalsskolen igjen og fullførte utdanningen da oppe i Trondheim. Og du var fortsatt ikke helt fornøyd, for du fant jo plutselig ut at du hadde lyst til å begynne opp i fallskjerm. Ja, jeg hadde jo lyst til å komme inn på jegerskolen, men jeg var jo blitt sersjant nå, og fullførte da 1 år i kompani C tilbake enn egentlig der jeg hadde vært som soldat, for nå å ha lederansvar for et lag der. Men i løpet av det året så ble det tydelig klart at Forsvarets spesialkommando hadde gått ut og blitt mer åpent, og hadde åpnet opp på søknad da, for folk som ikke kun hadde vært inne på jegerskolen tidligere, slik at jeg brukte tida som sersjant til å trene meg opp og forberede meg på opptaket til FSK. Så sommeren 99 så ble jeg kalt inn på opptak til FSK, og der kom jeg inn. Samtidig med det her så reiste jo resten av den kontingenten jeg hadde ansvar for, de reiste jo da til Kosovo, så det føltes jo som et lite svik til de soldatene jeg hadde vært med å trene, men viktigheten av å komme inn i FSK og mine personlige mål og ønsker satt jeg foran da avdelingens. På den andre siden, så du satt deg hårdete mål, og du kom jo gjennom, og det er jo i seg selv, vi har jo hørt historien til Erik Kristoffersen og din overordnede Frode Kristoffersen, som sier at det å bestå og komme inn og klare opptaket, den henger høyt. Altså, å komme inn i FSK, det er omtrent like hardt som å komme inn i Nøtterøy-speideren. Så det var beinhardt. Men det hardeste var faktisk det påfølgende utdanningsåret. Ikke det at jeg ikke sleit og hadde god makkerstøtte fra andre kompiser som ga et hyggelig ord og tok til, og vi dro hverandre gjennom opptaket. Men selve utdanningsåret etterpå er jo vel så hardt og krever minst like mye av de som vil inn i spesialstyrkene. Og så ble det tur tilbake til tidligere Jugoslavia, til Kosovo. Ja, vi hadde jo et par forskjellige oppdrag. Det hadde vært mye trening for oppdrag til FSK på den tiden med maritim kontraterror, antiterror, gisselredning, operasjoner ute i Nordsjøen. Men plutselig så fikk avdelingen i oppdrag å stå for ansvaret for livvaktsoppdraget til general Sjaker, som da var den norske generalen som var sjef for Kosovo-styrken. Så jeg reiste ned sammen med et team der som var godt samtrent og sto for livvaktsperioden til Sjaker fram til oktober 2001. Da. Og da er vi i? Ja, 2001, da er vi på en måte i 9/11-tiden. Da smalt det mens vi var der nede. Og jeg husker jo godt hva jeg gjorde den dagen. Vi hadde fått varsling om at det var forhøyet trussel. Lite kunne vi vite hva som kom om veien, men jeg hadde kjørt bilen fra hovedkontoret i Pristina opp til Kemple Bane, som det het, der hvor ingeniørene holdt til, og også Liss Heli, helikopteravdelingen som var der, vi skulle opp og ha et møte med de. Jeg satt i bilen og ventet på at møtet skulle begynne, og leste boken til Tom Clancy, Ordre fra øverste hold, og da har akkurat et fly styrtet i Capitol Hill. Jeg putter boken under setet i bilen min, går inn og åpner døren inn til fellesrommet, og der ser vi på TV-skjermen at flyene faktisk krasjer inn i Twin Towers.
Så det var en gripende og skummel opplevelse. Og jeg hev meg på telefonen med en gang og ringte hjem og fortalte kona mi om at nå måtte hun se på TV, for det er noe fryktelig som holder på å skje. Forstod du da at du kom til å bli involvert, altså dere kom til å bli involvert i dette her? Jeg tror ikke jeg var klar over det akkurat da, men at dette kom til å ha stor betydning for hvordan militæret kom til å operere, og trusselen mot også militæret, ikke bare sivile, det tror jeg var kanskje det som slo oss mest, siden vi hadde fått et varsling på forhånd om at det var noe som var forestående. Men at det kom til å bli 20 års krig i Afghanistan med terror og en helt annen æra, det tror jeg ingen kunne se for seg umiddelbart der og da. For å hoppe litt kort fram, du var jo blant de første fra avdelingen som rykket inn i Afghanistan. Dere ble sendt ned ganske tidlig. Ja, vi hadde etablert noe som het en internasjonal beredskapstropp i FSK. Og der var jeg så heldig å bli plukket ut og få være med på den. Og ganske kort tid etter at vi kom hjem da fra Kosovo, så fikk vi varsling om at det nå skulle være opptrening og gjøre klar for deployering til Afghanistan. Så ordren kom mens vi var på øvelse Hjortefot, som mange av våre lyttere har hørt om og kjenner til. Men da ble det altså en kort samling opptrening, og så reiste vi til Afghanistan. Jeg tror vi landet 3. januar 2002, og umiddelbart dro i gang og startet med operasjoner. De operasjonene er jo blitt, kan du si, litt skjøvd litt i bakgrunn nå etter 20 år der nede, men det var ganske fysisk tøffe ting dere gjorde helt i begynnelsen. Altså, jeg tror alle husker de første kontingentene man er med på, og hvis man er med på en første kontingent, så glemmer man aldri de opplevelsene. Det er alltid fra å skaffe et sted å bo, til å få tak i mat, vann, drikke. Bare det at man lander på en flyplass, vi landet jo på Kandahar flyplass, lastet ut med kjøretøyene våre og kom oss i hus i et gammelt feltsykehus, der vi etablerte oss og opererte utifra i den perioden. Men det er kanskje et par ting som jeg husker best fra den tiden. Det var en operasjon på grensen til Pakistan, der vi skulle gjennomføre en operasjon mot en grensepost som var kontrollert av Al-Qaida på den tiden. Og vi ble flydd inn med helikopter. Operasjonen skulle gått inn på nattetid, men endte heldigvis opp å gå inn i lyset. Men vi bevegde oss i grenseområder og var jo livredde for miner, så jeg husker at vi byttet på hvem som skulle gå i front, og måtte rullere på det på grunn av trussel, risiko, men også fordi vi ble både fysisk og psykisk slitne. Men da vi kom fram der vi var, eller til det området target vi skulle til, så viste det seg jo at dette her var akkurat det vi fryktet at det var. Det var en grensepost, men den var bemannet av afghanere som kontrollerte grensen, så det var heldigvis ikke noe Al-Qaida på målet. Men på vei fram så oppdaget vi også flere huler i kompleks, og dette her var en sammensatt øvelse med flere andre nasjoner, både New Zealander og kanadere også, så det var en kompleks og avansert greie altså. Hva gjorde dere? Altså, hva skulle dere oppe i fjellheimen der å gjøre egentlig? Vi letet jo etter personer, clues og folk med tilknytning til Al-Qaida på den tiden. Taliban var på en måte en del av styret, men det var de bakenforliggende som vi var på utkikk etter, og vi fant jo også tydelige spor etter Al-Qaida, bilder av Twin Towers og andre ting i den perioden. Så det var en viktig jobb vi gjorde i forhold til å kartlegge og danne grunnlaget videre for etterretningsdrevne operasjoner da, i Afghanistan på den tiden. Jeg tenker at når vi intervjuer dere fra den tiden og fra det miljøet, så er det er mye som ligger under, som aldri kommer fram, og vi har jo hatt flere historier her. Hvordan er tankesettet når du er der nede, særlig helt i begynnelsen? Altså, du vet jo ikke hva som skjer, og sånn. Hvordan omstiller du deg til de omgivelsene du er i? Du arbeider jo hele tiden med å ha det personlige materiellet ditt, det må være i orden. Sånn at alle vet at alt av våpen, bæreutrustning, ryggsekk, det personlige kittet må være i orden, og så må man sørge for at avdelingsmateriellet, kjøretøy, våpen,
ting vi bruker for å komme oss frem da. Så man bygger en avdelingsfølelse og en troverdighet av avdelingen hele tiden der alle vet at alle er klare. Og alle har lyst til å være med på oppdragene. Alle er redd for å ikke få være med på det som skjer fordi du har lyst til å være en del av teamet. Og etter ikke så veldig lang tid der nede så fikk jeg en reaksjon på maten og fikk jo da god gammeldags diaré. Og jeg var jo livredd for at det her ikke skulle gå over, men heldigvis var det en oppdrag vi skulle på. Det ble utsatt, så jeg fikk vært med på et oppdrag, men det er sånne små ting da, der du tenker på at hvorfor fikk ikke jeg vært med på det? For du vil være med laget ditt og avdelingen din i å gjennomføre de tingene som skjer da. Hvor mange deployeringer har du hatt i Afghanistan egentlig? Jeg har hatt 5 kontingenter i Afghanistan, så det er jo første kontingenten, der var jo jeg med. Sammen da med både Frode, Eirik og Kjetil Hatlebrekke var med på den første kontingenten. Jeg var den yngste fra FSK som var med ut. Og det handlet jo om at vi sendte de mest erfarne voksne til Afghanistan første gang. Men så ballet det bare på seg, og som en del av utviklingen med vi sto i Afghanistan lenge, så fikk jo jeg med meg flere turer. Jeg fikk krigsskolen her hjemme i Norge i mellomtiden, reiste ut igjen og fortsatte med flere operasjoner der nede. Men 5 fullverdige deployeringer, sammen med flere turer, besøk, offisielle reiser til å følge opp en del annen aktivitet der nede, har det blitt opp gjennom årene da. Altså, hører vi om forskjellige typer operasjoner. Noen er veldig høydramatiske, andre er mer på et retningsnivå hvor det kanskje ikke skjer så mye, men som er veldig viktig og sånn. Du fortalte meg tidligere at det var jo en operasjon som dere hadde hvor dette med grundigheten for å vise, som vi kan bruke for å vise hvor grundig dere går til verks for å finne rett person til rett tid. Kan du si noe om det? Altså, de fleste operasjoner som spesialstyrkene gjennomfører, de krever gode forberedelser. Så vi holdt på i langt over en måned med å bygge et grunnlag for å gjennomføre operasjonen. Men de operasjonene som jeg har vært med på, som kanskje har gitt størst effekt i området, det har vært å bygge et kontinuerlig situasjonsbilde, der hvor på en måte informasjonen man samler inn, den danner grunnlag for etterretningsbildet daglig. Samtidig så er operasjoner der man finner grunnlag i etterretningen, der man må reagere hurtig, vel så viktige. I løpet av en 10 dager, 14 dager, så dannes det et godt bilde, gode rekognoseringer, etterretninger, satellittbilder og så videre, danne grunnlag for å kunne gjennomføre en operasjon. Så flere av de har vi jo gjennomført med stor presisjon, uten for store utfordringer. Da. Men jeg var jo med, og jeg var jo troppsjefen til Tor-Arne Lauv Henriksen når vi var der nede, og han ble jo skutt og drept mens jeg var sjefen hans. Og det er klart, det er sånne ting som setter spor i både hvordan vi opererer, men også i meg og mitt lederskap som person da. Ja, vi hørte tidligere Gjert Grave fortelle om den incidenten. Han var hjemme på barselperm, og det var faktisk du også? Ja, det var jo på en måte hell i uhell for meg da. Jeg hadde jo vært makkeren til Tor-Arne og gjennomført de fleste av de rekognoseringsoppdragene som vi gjorde. Men siden jeg skulle bli far akkurat på det tidspunktet selv, så var jo jeg hjemme og ble stolt far til en gutt samtidig som vi mistet Tor-Arne. Hvordan tar du det liksom? Da tenker man jo litt sånn, jeg føler jo veldig med familien til Tor-Arne og det tapet som de hadde, og så trøster jeg meg selv med at noen kommer, noen går, og det at jeg da fikk en sønn selv, er det på en måte som jeg er veldig, ja, tenker på og er stolt av, at i hvert fall så lever han videre, og jeg kommer aldri til å glemme på en måte den perioden da, av deployeringen og det vi gjorde. De resultatene du snakket om som kom på bakgrunn av alle disse etterretningene og kontinuerlige situasjonsovervåkningene, har du noen konkrete eksempler på det? Altså hvordan dere gikk inn og neutraliserte et mål og hvordan dere da i etterkant klarte å finne ut om det var riktig mål dere tok? Altså under en operasjon jeg var med på, så ble vi beskutt, og vi besvarte ilden, og vi ledet også flybårne våpen inn mot den gruppen som beskjøt oss. Men for å få kontroll etterpå på hvordan
status var da, om vi hadde tatt ut fienden, så valgte vi å gjennomføre det som heter en BDA, en Battle Damage Assessment, der den troppen jeg var i meldte oss frivillige, og rykket fram og ned et område, der vi gjennomførte da en grundig analyse av skaden på målet da. Og det er, da må du ned ta bilder, du må ned og ta DNA-prøver, gjennomføre en Cell-X, altså at man tar vare på mobiltelefoner, annen elektronikk, tar vare på dette, henter ut informasjon og kunnskap fra disse tingene, og bygger en pakke videre som danner et grunnlag for de fiendtlige bevegelsene i området, og hvem andre de har hatt kontakt med. Men det er klart, det er sånne ting som også setter spor, det å gå inn på mål rett etter at det har vært kamphandlinger der. Da. Ja, for da går du inn i du går inn i der det akkurat har vært strid, og det er jo fallende og hvordan det scenariet ser ut, og så vet du at dette er nødt til å gå inn og, ja, som du sier, ta DNA-prøver, høres jo veldig klinisk ut, men det betyr at du tar med deg deler av lik som ligger der. Ja, i hvert fall at vi tar og bruker forskjellige swappings, eller at man tar prøver da, av de som er for å få DNA med seg. Men det vi var mest redde for i en sånn fase, det er jo rett og slett, vi vet jo ikke om folk er i livet på målet, blir vi beskutt eller ikke. Selv med gode termiske kameraer, nattbriller, overvåkning fra luften, så er det stor bekymring og med stor risiko man går inn på et sånt mål etterpå. Da. Men det er en del av det vi driver med, og det går som regel godt. Det vil helst gå godt, sa Max Manus. Alle disse operasjonene deres, sånn, mange ganger så hadde dere også med allierte, våre allierte i NATO blant annet, og da kanskje spesielt USA. Hvordan var forholdet med de andre nasjonene? Norske styrker, de fungerer kjempegodt sammen med utenlandske. Vi er jordnære, vi har god utdanning i bunn, og spesielt sammen med britter og amerikanere føler jeg at det er lett å samarbeide. Men på alle de operasjonene vi gjennomførte i Afghanistan, så hadde vi også med oss afghanere, enten på målet som kjentmenn eller som tolker. For det er jo tross alt deres land, og det å på en måte ha Afghan face med på operasjonene var utrolig viktig. Samtidig så ble jo Afghanistan også delt opp i forskjellige sektorer, der forskjellige land hadde ansvar for de forskjellige sektorene. Under alt det der sånn, så, og du nevnte jo familiesituasjonen og sånn, hvordan var det å reise ut i disse kontingentene når familien satt inn hjemme? Dette har jo vært en utvikling over tid. For de første kontingentene jeg reiste ut, så var jo Fredrik og jeg kjærester og etter hvert gift. Men etter hvert som tiden går og årene går, så får vi jo barn. Vi får to barn. Og det er klart, da tenker man veldig på dette her. Og når du står oppe i en situasjon der du blir beskutt og må ta grep for å komme videre, så er liksom kanskje noe av det første som jeg husker slo meg. Pokker, altså, nå er det 3 dager til jeg skal hjem, så ender vi en shootout her nå. Da tenker jeg på familien hjemme og på hva de gjør, men det er så utrolig mange tanker da, som går gjennom hodet i 1/10 sekund, før man er tilbake igjen sammen med laget sitt, troppen og avdelingen, og fortsetter operasjonene. Men hele tiden så er jo den oppfølgingen fra avdelingen opp mot de hjemme, det å ta vare på de pårørende, det er noe som vi har blitt bedre til etter hvert. For til å begynne med så hadde vi vel ingen erfaring med det, så fikk vi litt erfaring, men nå har Forsvaret blitt dyktige på familievaredagelse. Jeg vil gjerne komme tilbake til en ting. Du sa jo at familien er alltid med deg. Du har de med deg. Hva betyr familien for deg gjennom hele karrieren? Helt fra du reiste ut, da var det vel mor og far, men nå har du en egen familie med barn. Og hvor står de igjen i bildet? I en forsvarsfamilie så bidrar vi alle sammen til at vi skal kunne yte det ytterste når det kreves. Min kone Fredrikke og jeg er jo et makkerpar i det vi driver med, og det er hun som holder hjulene i gang mens jeg er borte, og tar vare på familien mens jeg har vært deployert. Vi har jo vært deployert sammen til Amerika en gang, og selv om det var vanskelig i begynnelsen for barna å finne sin plass i samfunnet, var jo det en kjempeopplevelse, en stor berikelse for oss alle sammen.
og spesielt for Sebastian og Andrea. Men altså for at vi som er ansatte i forsvaret så kunne løse oppdragene våre, er støtte fra familien helt avgjørende. Men ikke bare under deployeringer, men også hjemme, når vi er på øvelser, når vi pendler, når belastningen er stor og vi er mye borte fra familien, er familien bare helt avgjørende for at hjulene skal gå rundt. Og uten støtte fra de hjemme, da har vi ikke noe forsvar. Vi har jo tidligere hørt fra Fredrikke, din kone, hvordan hun opplevde det, så den episoden kan jo vi oppfordre folk til å høre på, hvis de vil ha den andre siden av historien. Da du kom hjem, du er jo fortsatt aktiv i forsvaret, du er blitt oberst og jobber i heimevernet når vi spiller inn dette her. Men du har jo etter hvert også fått en ganske stor erfaring med veteranvirksomhet, altså det å støtte veteraner. Når kom den delen av historien din? Jeg er litt usikker på nøyaktig når veteranivaretagelsen og tankene rundt det begynte, men jeg var så heldig å møte Gunnar Sønsteby så tidlig som i 95 på et foredrag på Gardelæren, og jeg hadde ganske god greie på Norgeshistorien, men jeg tror vi hadde et lite gap under 2. verdenskrig og det som skjedde der. Så når jeg møtte Gunnar, så spurte jeg hvem han var, og han svarte at nei, jeg er bare en gammel mann, jeg. Så da begynte jeg å lese meg opp og sette meg litt mer inn i norsk krigshistorie og 2. verdenskrig. Så det er klart, når jeg kom hjem fra både Bosnia, Kosovo og Afghanistan, etter hvert som årene gikk, så hadde jeg satt meg inn veldig mye i hvordan ting var under krigen, men også etter krigen, og arbeidet for demokrati, ytringsfrihet og en styrking av forsvarsviljen, som har egentlig bygget opp under viktigheten av å ta vare på veteranene våre, få fram at de er en ressurs, også etter at de har fullført sin tjeneste, men også at de veteranene vi har med som er stadig tjenestegjørende i forsvaret i dag, er en ressurs for hele samfunnet og ikke bare for forsvaret. Ja, og der har jo, den tankegangen har jo tatt deg inn i flere organisasjoner. Du var jo en lang periode styreleder i Sønstebyfondet, som ble etablert etter at Gunnar gikk bort i 2012. Og nå sitter du jo her i et øyeblikk i evighet og har kommet inn i styret og leder det hos oss. Men hvordan opplever du det samarbeidet som er mellom de forskjellige veteranorganisasjonene? Vi har jo for eksempel Veteran møter veteran, som jeg vet du er involvert i også. Hos andre organisasjoner klarer vi som veteranivaretagere å jobbe sammen? Jeg tror det er litt forskjell på de forskjellige organisasjonene. Sønstebyfondet, det ble opprettet av Erling Lorentzen, Hans Herman Horn, familien Stensland og meg selv, som et grunnlag som skulle arbeide for å styrke egentlig forsvarsviljen og evnen der ute. Mens flere av veteranorganisasjonene, de har mer ansvar for å følge opp enkelte veteraner og grupperinger. Mange er veldig dyktige for å jobbe for seg og sitt miljø, men vi har nok litt å gå på for å klare å arbeide tettere sammen på tvers av organisasjonene. Og etter hvert som vi nå har kommet inn i 2020 pluss, så har det blitt veldig mange organisasjoner, og jeg tror nok det er klokt å se på en kraftsamling av noen av organisasjonene, men samtidig så må vi sørge for at det enkelte initiativet ikke dør ut. For veldig mange organisasjoner driftes av enkeltpersoner med stort initiativ, mye omsorg, kunnskap, så at vi må være utfyllende med hverandre, men vi har noe å gå på helhetlig, og ikke bare de organisasjonene som er knyttet til forsvaret, men egentlig hele samfunnet vårt. Du snakket om forsvarsvilje og veteraner og ressurser og alt det, og nå sitter du som ganske høyt oppe i heimevernet, som sjef for styrkeoppbyggingen faktisk. Hvordan ser du på veteraner i heimevernet? For det er ganske mange heimevernssoldater som også har en veteranbakgrunn. Altså jeg var jo så heldig at når jeg kom inn i heimevernet, så hadde jeg jo en kort periode vært inne i det som het HV-spes, eller HV-016 i Oslo. Og der lærte jeg mye om heimevernet, og ikke minst så dannet det også grunnlaget for disse innsatsstyrkene vi har i dag. Nå i heimevernet som sjef styrkeproduksjon, så er oppfyllingsansvaret utrolig viktig. Vi har veldig mange veteraner der ute, og for oss så er en veteran en som har gjennomført førstegangstjenesten. Heimevernet har det siste året gjennomført operasjoner på grensen.
Vi har sørget for styrkebeskyttelse på Vestlandet, og nå driver vi med opptrening av ukrainske styrker i England, sånn at veteranbegrepet i heimerne, det nok mer en helhet av hele heimerne, der vi alle en del og står på for noe mer enn oss selv. Så alt dette henger tett sammen, men du trenger ikke å ha vært veteran fra en internasjonal operasjon for å bli verdsatt som en veteran i heimerne. En del av jobben, en del av yrket med å være soldat, jo å ta ut fienden, som det heter, og drepe. Hvordan forholder du deg til det? Hva tenker du rundt akkurat det temaet? Det jo et spørsmål som mange stiller, og som veldig mange barn tør å stille oss som har vært ute, etter hvert som vi ute og møter opp på skolegården i uniform. Man hører at folk har vært ute, og så videre, og så videre. Men for alle de som går i uniform, så det i ytterste konsekvens en del av jobben. Jeg føler at jeg har vært godt forberedt, godt trent. Avdelingen har vært godt trent på en måte å stå opp i de situasjonene vi har kommet til. Men det jo ting man tenker over, og som bekymringsfullt. Men like fullt så det jobben vår, og vi tar de valgene og de avgjørelsene og står for det når vi har gjennomført en operasjon. Å få deg til å stille opp her, så når jeg snakket med deg tidligere, så det sånn du har vært litt av og på. Så da du plutselig blitt en del av et øyeblikk i nevet. Hvordan tenker du rundt det å dele disse historiene? Hvordan ser du på det? Nei, jeg synes at det gode begrepet man må yte for å nyte passer godt. Arbeidet som et øyeblikk i nevet gjør med å samle og dokumentere veteranhistorier for fremtiden utrolig viktig, og da ble det etter hvert helt naturlig for meg selv også å stille opp og fortelle noe av min historie til lytterne våre. Tenker du at det verdt å gjøre det? Skal vi oppfordre flere der ute til å takke ja hvis du blir spurt? Vi ser jo det at etter initiativet Et øyeblikk i nevet kom på banen, så det stadig flere og flere som har satt opp podcaster og gjør tilsvarende greier. Men det som skildrer et øyeblikk i nevet fra alle de andre, det at de får tak i de ekte øyeblikkene som reflekterer og varer i en evighet. I din avdeling, i den tiden du var deployert i Afghanistan i hvert fall, så det jo veldig mange av dine medsoldater og medoperatører som har blitt til dels høyt dekorert. Selv har du jo fått St. Olavsmedaljen med Ekegren. Det har vært krigskors, det har vært høye dekorasjoner. For en ganske liten gruppe soldater egentlig, var dere en sånn supergjeng? Jeg tror aldri noen av oss har vært en supergjeng, men for de som kommer fra Forsvarets spesialkommando, så har jo prinsippet og de bærende ferdighetene alltid vært gyldige. Grundighet gir trygghet. Hver uke handler om skyting, fysisk og close quarter battles. Å kalle oss en supergjeng? Nei. Men å si at vi var dyktige i jobben vår, det tror jeg riktig. Og så det jo aldri sånn at de som får medaljene ber om det selv. Det jo alltid noen andre og råd og kommittéer som arbeider for hvem som skal få dette her. Slik at det opp til andre å bestemme hvem som skal få hvilke dekorasjoner. Og en medalje, den har også en bakside. Dette en av mange unike historier om selvoppoffrelse og mot fra våre soldater. Her lar vi soldatene selv fortelle om de intense øyeblikkene, akkurat slik de opplevde det. Historier som rett og slett blitt et øyeblikk, en evighet.